Ja, han fikk ballen nå, han skyter opp, og så fikk han ballen der, og så senter han til han fyren, og så går han litt fram, og går litt fram, og går litt fram. Han tar litt innlegg, og han prøver, og han skårer! Mål! Mål! Han skårte mål! Det var Steffen Iversen! Det var vakker mål! For en fyren av Rosenborg, han skårte mål! Se på den lekkerbisken av den skåringen der! Det var det smarteste han gjorde, er å skyte rett inn i mål. Det var veldig farlig. Ja. Det var fineste mål jeg har sett. Treneren blir kjempeglad. Håper de kommer og vinner igjen.